Hallo, jeg Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I denne videoen vil jeg vise sammenkoblingen mellom Hagenuk og Hellschreiber. Hagenuk er spesialdesignet for å kunne sende og motta Hellschreiber-meldinger. Det er en egen innstilling på de her knottene som heter T-bild E og T-bild S. Det står for emfanger og sender. Og en egen inngang her for T-bild-skriber. Og det er Hellschreiber. Det vi kan se her, her er det en egen inngang for morsenøkkel eller T-bild-skriber. Og her er det en egen bryterinnstilling for T-bild-E, T-bild-E. S. Her er vanlig telefoni og telegrafi. Og telegrafitone, som ikke er tillatt å benytte. Her kobler vi på mottager. Telefoniutgangen her. Og den her, det er til den her kobles inn her. Så kobler jeg monitor. Sånn. Da er alt klart. Nå skal vi stille inn radioen for å ta imot Hell. Jeg sender ut et testsignal på 3, 5, 85 kHz. Vi setter den på T-bild E. Nå går signalet gjennom denne. Det er filter. Så skal vi koble senderen til samme frekvens som mottageren. Her er et testknapp. Thank you.
skal jeg prøve å sende et oppkall. Nå er alt innstilt riktig her. Bra. Første gangen jeg kjører med Hagenuk på Hell.